Marilyn. Da. Ikke din hatt. Da. Hatten min. Der. Det gjorde vondt. Ok, greit. Her er skattekartet. Au! Her er skattekartet. Stopp. Nå. En gang. Ok, se her. Vi skal over en myr. Myrtid! Ned! Bli der! Sånn. Nå har jeg gått over myra. Hva er neste steg? Ja. Gå over en vulkan. Ned med Ja. deg. Stakkars hatten min. Au. Ja. Slutt å sparke meg på radiovegger. Ok, vi starter på start igjen siden vi ikke har flere skattekart. Gå en gang rundt deg selv. Sånn. Og så var det slå naboen din. Og når jeg sparket. Og så er det gå en gang rundt meg. Ja. Og så er det hoppe over myra igjen. Der, sånn. Ok. Og så er det gå over bare mye. Nei. Det er ikke den gangen. Og så gært det. Han har en liten. Stakkars meg. Hvor er min hatt? Hvor er min hatt? Hvor er min hatt? Jeg er svimmel. Hvor er jeg? Marvin. Den hatt! Neste steg. Slå naboen din med et sverd. Kom deg opp. Du har allerede gjort den oppgaven. Nei, det har vi ikke. Du har det jo. Det er du også. Og så neste oppgave legg fra til deg sverdet. Ja. Nei. Ja. Ja. Neste oppgave. Hold fast i sverdet. Not Kirby. Ok, neste punkt. Stakkars hatten min. Ok. Neste punkt. Nei. Da. Nei, nå ser jeg meg i hår. Ja, der var hatten min, ja. Neste lek. Løp fra naboen din.